nesten forventet han hadde blåst opp døra di, men det er ikke det. Han går av. Ja. Jo, han blåser opp døra. Da ser man det litt på dørene. Det er noen av disse jeg eksploderer med en gang, og så noen som legger fint med hovedtyngden av de, de kommer med et megatrang. Hvor er det å lappe øyne? Det er ikke jeg går så lite på før, har jeg. Nei. Altså, jeg har testet det med dørene låst igjen. Det var ikke smart. Altså, da blåste han dørene av. Nå er det så lite rom, sant? Og det er bra at du slipper trykk ut med en gang. Men hvis du tenker deg inne i et vanlig bolighus eller noe sånt, eller, der må han et godt stykke for å få trykk ut i, altså, hele trykket ut. Og det gir enorme skader.